Du er i alle fall den frodigste oldemora vi har i fjellstråka innenfor Kjertnesvågen. Hva sier du til det? Nei, det er ikke jeg som sier om det. Ja, beskjeden trønder. Nord-Trøndelags svar på Hjallis når det gjelder trønderskrøna. Det må du nå ta til deg. Ja, men ikke jeg skal si om det. Har du syforeninga med deg? Ja, det har jeg, ja. Du, den syforeninga, sett hun og rødde med når du drar av det her litt på kanten skrønene din? Nei, det gjør de aldri. De har så mye rart å serve selv, de skal si det at... Det skal være med litt av en bukett med syforeningskjæringa, da dere kommer. De drar det først, og så serverer jeg det videre. Ja. Ja. Da har du publikum her, og de trenger nå en skikkelig trønderskrøn eller to, Ellenvik. Så dra til du, vær så god. Ja, da skal jeg fortelle om det var ifra, i finsk bastu. Det satt der en mann og to bastu, og så kom det noe ung, fin frøken inn på bastu da, og sette seg der og hun da, så satt hun og kikket på den mannen, og så sier hun den, og sett og sett på den i stunden, at det var forferdelig hvor stor i bein du har, så stor i fota. Ja, så sa han at det kommer til det at jeg har oppvokst i den tiden, sa han, ikke var det biler, sa han, og ikke var det sykler, så jeg har nå gått veldig mye derfor, så har han beina borti det rette. Ja, så kikket han enda litt mer på noe, så sa han, men du har jo så store hender også, hva det kommer til det da? Ja, og jeg har arbeidet veldig tungt i mitt liv, sa han, så derfor så har hender borti det rette. Å ja, sa han, men du har nå tisset lite, ser jeg. Såpass såga. Du har vært ute en hverdag før, du. Ja, men du har ei til, du kjenner jeg deg rett. Ja. Jeg skal nå fortelle deg fra i lurpar som skulle reise til syden. Og de resten etter brølluppet da, så reiste de til syden, og nabofrua var noe forferdelig så nysgjerrig for å skulle se om de fikk noe beskjed av mora ifra brorfolket. Så en dag så så de at det hadde kommet kort i posten, og så gikk hun bort da, så sier hun, nå har du hånden fra datteren, sa, som reiste til syden da. Jo, så sa hun, fikk kort i dag. Ja, hvordan gikk det da, sa hun. Hvordan har de det? Å, hun skryter jo, de har det så varmt og så fint, sa hun, det er så fint. Men nå ser jeg det, sa hun, pesetasen står så dårlig i Spania. Å, gud, sa nabofrua, var en gammel mann jeg ble gift med da.